Det 19. desember, 19. luke av Notoddens julekalender. Gårsdagens riktige svar, det var Ralle Rabalder. Som alltid, en kjempegjest. Selveste Gud. Velkommen. Takk. Martin Strange. Martin, grunnen til at jeg kaller deg Gud er fordi Jesusbarnet har kommet hjem til Hokksund. Ja. Fortell oss litt om hva som har skjedd i disse førjulstider. Ja, Jesusbarnet ble jo da født for ikke så lenge siden. Så selv om det kanskje ikke akkurat var 24. desember, så var det en dag... På høsten en gang, sånn. Så var det på høsten en gang, sånn i nærheten av juletider da. Ja. Det var vel etter julemarsipan, så vi kan kanskje si at... Etter at den hadde kommet i butikken? Riktig. Ja, ikke sant? Så vi kan kanskje si at det fortsatt er et julebarn da. Ja. Ja. Og det, det vi snakker om, altså da Strangens sønn, velskapt og nydelig, Philip André, som vi velger å kalle den. Strange, det er jo 19. desember. Ja. Er julegavene intakt, eller er du som mannfolk flest at du kjøper det på lille julaften? Nei, nå er jeg så heldig at jeg har en samboer som står i bresjen for det her, sånn, så vi er ferdige med julegaver nå. Ja, ferdige allerede, ja. Vi er ferdige allerede. Ja. Vi har vært ferdige siden november, faktisk. Siden november, ja. Ja, det er bra å ha en, hva heter det, driftig kvinne i sitt liv. Riktig. Holdt jeg på å si at jeg skulle ønske jeg hadde det sammen selv, men det har jeg jo, og det vet jeg, hvis jeg hadde sagt det, så hadde jeg fått kjeft. Ja. Sånn er det, Strange. Hva mer synes du at jeg skal spørre deg om, egentlig? For det, det programmet her er jo veldig tynt. Så nå er jeg åpen for gjestespørsmål. Hva vi spiser på julaften, kanskje? Hva spiser på julaften, Strange? I år skal vi være hos mine foreldre, så det blir da ribbe, spiser vi. Ribbe, ja. Ribbe, ja. Og det vanlige med medisterpølse, medisterkaker, potet og sky. Og sky. Nytt av året blir at vi kommer til å servere brun saus. Brun saus, ja. Brun saus. Det er fordi min kjære Linda ønsker da brun saus og er vant til det fra sin julefeiring. Ja, ok, ok. Så Linda, da får du brun saus i år. Det er gentleman. Ta hensyn til kvinnen. Det er bra, Strange. Vi skal spinne et lykkehjul. Det er egentlig bare å snu seg rundt og så spinne i vei. Spinne en gang til. Ja. Stopp inn der, for det ble ping-pong-challenge. For dere som enda ikke har funnet ut av julegaver og mangler noen, så har du en liten mulighet her. Og spørsmålet er som følger, hvor mange mål skårer NFK i serien i år? Vinneren får med seg et gavekort på 500 kroner fra Tuven senteret. Lykke til!